man vet ikke så mye om diagnosen jeg har. Delegasjonsfeil 22Q11. Du kan få utviklingsproblem, du kan henge etter utviklingen. For eksempel, lærevansker. Føler du at du har hatt det? Jeg har hatt lærevansker, ja. Hele livet. Jeg har blitt tatt ut av timene ganske mye, som også har vært ganske vondt, fordi du føler du blir tatt vekk fra folk. Og når du blir tatt vekk fra folk, på måten de gjør det på, så kan faktisk barn føle seg enda mer spesiell. Min skolegang har vært ganske sånn vanskelig i forhold til at man ikke føler man passer inn noe sted, og at man følte egentlig at man trengte litt ekstra hjelp hele tiden. Så hang jeg da etter kanskje litt mer sosialt da, og på kommunikasjonsnivå også. Også egentlig alt generelt da, med læring og... Jeg opplevde meg selv annerledes. Man hadde litt ekstra behov, ikke sant? Så når andre barn da, ser at du blir tatt ut, de ser at du blir behandlet litt annerledes, da blir det tatt du også, de gjør det også. Jeg kjente veldig på den der med at jeg bare var der når de kule ikke var tilgjengelige, da var jeg den man kunne være med da. Og det var egentlig veldig vond følelse, for det var jo sånn veldig mange år egentlig også, at jeg var ikke den liksom folk ville være med da. Folk liksom ikke synes du er så interessant. Det føles veldig sånn vondt, men tomt. Det var ikke så enkelt. Fordi man følte seg annerledes. Jeg var mye alene. Man ville jo gjerne passe inn. Når man da ender opp med å være mye alene også, så påvirker det deg jo ganske mye da. Hvordan var det å være lærling? De har så høye forventninger til deg, at dette kan du, dette kan du. Og du prøver så godt du kan, men samtidig med følelsen at nå forventer man at du skal prestere, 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 men likevel så skuffer du, skuffer, skuffer, og du skuffer deg selv, og du river deg bare mer og mer ned. De vet ikke problemene du har. De behandler deg vanlig, for at du ser vanlig ut. Men var du flink selv da, til å si hvordan det var? Ikke da. Nei. Nå er jeg det. Jeg har lært, så på den nye jobben så har jeg sagt at det her kan jeg gjøre, det her kan jeg ikke gjøre. Fordi jeg har ikke lyst til å gå på den smellen noe mer. Så det ligger jo en frykt der hele tiden, men folk ser det bare ikke. Å nei, nå kommer det til å skje et eller annet. Ha det stabilt og sånn, uten å måtte gå med den tanken hele tiden på at... Hva betyr det for deg å være ung ufør? Det gir meg en trygghet. Jeg vet at jeg får inn de pengene til å leve. Jeg jobber 3 ganger i uka. Fordi jeg vil ha et vanlig, så vanlig liv jeg på at jeg kan få. Jobb er veldig viktig for meg, fordi jeg for min del trenger å ha noe å gjøre. Ha en jobb du på en måte kan prate om til andre, så jeg gjør det også noe med selvfølelsen din. Som jeg kjenner meg selv, så hadde jeg bare gått rett ned i bakken, fordi jeg har mye tanker i hodet, og det skal ikke så mye til før jeg blir deprimert, egentlig. Så jeg må ha noe å gjøre ved siden av. Hva tror du andre tenker når de hører at du er ung ufør? Folk tenker egentlig ikke så veldig mye pent om deg da. Fortelle det til andre er litt komplisert, fordi andre er veldig dømmende. På starten da, så var jeg jo ung ufør, var jo veldig sånn, det var jo, jeg følte sånn, er jeg ung ufør nå, hva kan jeg gjøre med livet mitt i det hele tatt, egentlig? Så har jeg på en måte merket etter hvert at det er mer befridd fra negativt stress, når man allerede har litt sånn vanskeligheter med å få seg vanlig jobb da, på grunn av problemene sine. Jeg har fortsatt lærevansker, men noen ting går ganske greit. Så man får litt sånn mer mulighet til å få brukt den energien til å få deg selv til å bli bygd opp. Ung ufør som faktisk er den gode tryggheten i bakgrunnen der, som fjerner 100 000 kilo med stress. Jeg synes det kan bli sånn vanskelig å kanskje finne også sin plass her, hvis du kanskje ikke helt passer inn i de normene her, for hvis du ikke passer inn, blir det eventuelt bare til at «Nei, han er rar, han gidder vi ikke å ha med». Jeg skulle ønske at folk kanskje ble
mer inkludert. Jeg synes folk er veldig, veldig kjappe på å dytte de av gårde hvis de kanskje er litt rare, da. Skulle kanskje ønske folk var litt mer omgjengelige, egentlig. Som voksen så er livet mitt faktisk mye, mye, mye mer avslappet og bedre. Fordi har man lært seg de tingene man ikke kunne som yngre i forhold til det å lære det sosiale spillet, som er veldig viktig. Og enten bare akseptere seg selv mer, da, for at man får ikke gjort så mye mer med den man er. Hva er du fornøyd med i livet ditt nå? At jeg er den jeg er i dag. Jeg bor for meg selv. Jeg har jobb. Det trodde jeg heller ikke. Venner. Folk vil være med meg, egentlig. Kommer forbi sperringer. Man faktisk har kommet seg dit man er i dag i forhold til at man har kommet seg gjennom problemene på personlig front. Vi alle har jo lyst til å gi opp av og til. Mitt råd er å se for deg at du går på isen med tau. Du skal dra deg sakte fremover, og så kanskje du sklir litt tilbake igjen. Tauet er langt, ikke sant? Se på hvert steg som et mål, da. Finn det du er god på. Bygg det opp. Men også er det veldig viktig, som jeg har funnet i dag, er å gå ut av komfortzonen sin også. Faktisk gjøre det du ikke kan gjøre, for å faktisk få en utvikling. Og som kan gjøre deg litt sterkere. Det har hjulpet meg veldig mye.